Men akkurat nå gir vi ordet og tonen til Lillebjørn Nilsen og Finn Kalvik. Det dreier seg om Oslo, en by vi på mange måter har vanskjøttet, synes disse herrene. Men situasjonen er ikke helt håpløs. Det finnes en gammel jernbru som går over Akerselva, like opp ved seilduksfabrikken, litt lenger opp. Og denne gamle jernbrua, den brukes ikke lenger, fordi den er for smal til å kjøre bil på. Men de har ikke oppdaget den enda, sånn står det enda. Og det som er så flott, som gir meg troen tilbake, det er at på denne gamle jernbrua, så står det et gammelt, rustent jernskilt. Og på det jernskiltet så står det første diktet jeg leste i hele mitt liv. Der står det, hundrede mann, det kan jeg bære, men svikter under taktfast marsj. Så visa den heter... Visa den heter Far har fortalt, og har med dette diktet til slutt. Far har fortalt om byen slik den var, før bilene fylte våre gater. Den gang da luften var lyseblå og klar, og fru Karlsen hadde hage med tomater. Med en sandhaug for de små, der garasjen ligger nå. Og jeg må gå på en asfalt som er kjedelig og grå, mens mennesket søker sin fremtid. Og de gamle vil huske allting slik det var, de fjerne men de gode gamle dager. Tenk alle minner som de gamle har, en togreise og en gammel slager. Et koselig hus som stod der før, en morsom radio på sør. Alt det som tiden hyller i sitt lemse sjø, mens menneske søker sin fremtid. Ja, tider skal komme, tider skal forgå, mye og mange skal forandres. Noe skal vi miste, annet skal vi få, noen berømmes, andre klantes. Jeg står her med finsk gitar, så mange tanker som jeg har. Og jeg tror jeg tenker mest på det som tiden tar.